Oi, du er her! Vi skal ha det så gøy alt sammen! Jeg elsker å utforske nye steder og prøve forskjellig mat. Hei, har du lyst til å utforske sammen med meg? Så bra! Men hvordan kom vi oss dit? Vi lager et papirfly! Først tar du et papirark. Det bretter du i to. Så bretter du de øverste hjørnene. Ta hver side og brett dem inn. Brett det i to, og brett ned vingene. Vi greide det! Nå kaster vi flyene og ser at de flyr! Bonjour og hallo fra Frankrike! Dette er et fransk brød kalt en baguette. Det er veldig langt. Utsiden er hard, og innsiden er myk. Hva er favorittbrødet ditt? Nam! Oi! Nå må vi fly til neste stopp! Hola! Hallo fra Mexico! Taco er noe av det beste jeg vet! Den kan fylles med alle typer kjøtt og grønnsaker! Vil du late som du tar en bit? Oi! Det var nære på! Xing Shao! Og hallo fra Vietnam! En av favorittsuppene mine er en nudelsuppe kalt pho. Den er full av næring og varmer magen min når jeg spiser den. Vil du late som du smaker? Jeg blåser på den. Den er litt varm. Suptastisk! Ni hao! Hallo fra Kina! Dette er en dumpling. Familier i Kina lager dem sammen og putter favorittfyllet sitt inni. Hva hadde du puttet inn i din dumpling? Jeg tok flyet mitt! Til neste gang vi er i lag, ha en mikketastisk dag! Abonner for å finne flere videoer. Og følg med på Disney Junior for å se flere av dine favorittserier.